Nå er nettsiden Depresjon hos eldre lansert. Den er for helsepersonell i både spesialist- og kommunehelsetjenesten, forteller en engasjert Eivind Åkhus. Ja, nå er jeg veldig glad. Dette er et resultat av et årelangt arbeid for meg i forskningsprosjektet, men også flere års samarbeid med aldring og helse, hvor vi har jobbet med å samle gode og kunnskapsbaserte ressurser for håndtering, diagnostikk og behandling av eldre med depresjon. Så det er nå endelig det eneste stedet, norske ressursstedet, hvor man kan finne samlede anbefalinger for behandling av denne aldersgruppen. Og hva er det folk kan finne når de går inn på Depresjon hos eldre? Ja, for det ene er at de finner viktige anbefalinger for behandling av depresjon, avhengig av depresjonens alvorlighetsgrad. Og så finner man ulike typer ressurser som e-læringskurs, man finner kurs og opptreningsprogrammer til å lære seg problemløsningsterapi. Så det er mange gode ressurser som man kan finne der inne. Ja, altså det ene er jo at man finner viktige anbefalinger, avhengig av depresjons- og alvorlighetsgrad. Og så finner man et eget e-læringskurs, ganske omfattende e-læringskurs, som tar brukeren igjennom alle aspektene ved en depresjon som rammer eldre. Både når det gjelder forståelse i et samfunnsperspektiv, biologiske mekanismer, medikamentell behandling, samtaleterapi. Og de finner kurs i problemløsningsterapi og manualer, arbeidsbøker, arbeidshefter som de kan bruke for å sette i gang med problemløsningsterapi, som er en enkel, hva skal jeg si, lillebroren til kognitiv terapi som ikke krever så mye forkunnskaper. E-læringsprogrammet er laget slik at det kan gjennomføres sammen med kolleger i arbeidstiden. Altså, foredragene er fra 10 minutter til 30 minutter stort sett, så de er mulige å gjennomføre for eksempel innenfor en lunsj eller sånne ting i arbeidstida. Så hvis arbeidsgiver legger til rette for det, så kan man lage faglunsjer for eksempel en gang i uken og komme seg gjennom en høst eller en vår, så kan man komme seg gjennom hele programmet.